Står du og venter her, Kjetil? Kom. Du, hvor skal du nå? Kjetil, kom hit da! Kjetil, hva du skal for noe nå? Jeg vil ha is. Slutt da, kom igjen da. Du skal ikke ha is nå, det kaldt ut, og du har nettopp spist frokost. Kom igjen da. Jeg gjør litt på is. Har du mer av penger dine? Ja. Hva slags is du skal ha? Skal den? Fint. Den? To is. Hæ? Jeg vil ha to is. Du skal ha én is. Jeg vil ha to is. Hør nå. Det har du ikke penger til, ok? Har du penger til det? Ja. Nei, det har du ikke. Du får 20 kroner av mamma hver eneste dag, ikke sant, for å kjøpe deg ting. Ja, ja. Den koster 15 kroner. Hvis du bruker de 15 kronene, så har du 5 kroner igjen. Da har du ikke penger til en ny is. Da må du bruke penger for i morgen. Og da får du ikke kjøpe en ny is i morgen, ok? Nei, jeg har litt på is. Ja, men du har ikke råd til to. Ok? Ja, men jeg har litt på to is.